adesso è proprio un punto che adesso mi stato di un film. Selv om de er fulliske, og det litt vanskeligere kanskje å selge, så har jeg fra Bauke og de andre filmene, så har jeg forsøkt hver gang å overbevise at de er historier som er universelle. Og jeg tror det er det som har gjort at filmene får støtte, fordi de er... Jeg vil si at både Bauke og Vinterland er allmennige. Og så man kjenner seg igjen i den, uavhengig av hvor man kommer fra. Og så er det noen som finner mer i den hvis de har språket. Da er humoren også litt annerledes. Noen ganger så ler kuldere kjent et helt annet sted enn nordmenn, etnisk nordmenn. Når det gjelder dette med hvordan en akademiker klarer å bli skuespiller og finne Amanda, så er det også noen ganger litt tilfeldige, men litt det mitt ønske om å fokusere på mennesker som er tett med karakteren. Og med det som er flyktninger, så ønsker jeg helst at vi er flyktninger. Jeg foretrekker at hvis i Bauke så er politimannen politi. T-banekontrollører, de er T-banekontrollører. Faren har vært på flukt, sønnen har vært på flukt. Så på en måte så spiller de litt seg selv. Og når jeg møtte Raoul, så likte jeg han umiddelbart. Jeg synes han hadde en energi, en karisma, som jeg ikke hadde sett før hos en skuespiller. Og jeg visste også om situasjonen til Raoul, at han var 11 år i et asylmottak, uten å få oppholdsstraffe, så fikk han oppholdsstraffe de siste månedene når han var på dødsleie. Så det gjorde enormt inntrykk på alle som kjenner Raoul. Selv en Amanda, som er drømmen til enhver akademiker, enhver skuespiller med oppdannelse. Man går mange år og bruker mange penger for å bli skuespiller, for å vinne den prisen. Og Raoul kom fra intet. Han kom fra ingen plass og bare tok den rollen og gjorde en fantastisk jobb og fikk Amanda. Så det gjorde at det var for meg veldig inspirerende å se at vi i Norge er opptatt av at presentasjonen av skuespilleren er viktig, og ikke bakgrunnen til eller etnisiteten til skuespilleren eller religion. Det er det vi ser på Lerette, det er det vi dømmer en skuespiller etter. Og det vi så på Lerette var veldig varm og kjærlig, og det er det jeg husker bra opp. Han var intens på øvrige, han var ikke litt dårlig, men han var fantastisk på det menneskelige. Han var veldig seg selv, og ga enormt mye av seg selv i rollen. Og så var det en tredje spørsmål. Hvordan det har fungert med å bidra med integrering, og vise et godt bilde av integrerende personer i Norge? Jeg synes det har bidratt til. Jeg vet ikke hvordan det er. Jeg har bare laget det. Jeg vet ikke hva de gjør. Jeg vet at de kan inspirere noen folk, men jeg har ikke noe statistikk på det. Jeg vet også at når vi lager film, så var det få kullere som var i bransjen. Da snakket jeg om 2006 og 2007. I dag, 2017, så har flere kullere kommet frem og blitt filmskapere og laget filmer som vises på både nasjonale og internasjonale. Andre... Jeg synes det er et samfunn. Hver samfunn har sine problemer, og det er noe felles mellom alle kulturer og samfunnet her. Og så viktigste er det at det er noen som viser hvordan det skjer i det samfunnet her, i kulturen til her. Og jeg synes du har gjort veldig mye bra det, når du tar noen temaer. Kommer det blitt den her, og du kan ikke ha det som hele samfunnet i en film, og du kan blitt den her. Ingen som kan gjøre det her. Og man må jo bare klare over det, uten kritikk og uten kritikk. Man må bare gjøre det til å få tø og kritisere det, og det er slik i speilet. Som du sa, for at noe som vi gjenskjører, og så har vi sett på det her vinteren, at vi har fortsatt sånne problematikker i samfunnet vårt. Og vi kan ikke mange
inkludere oss selv og inngå oss og flytte inn i det, så sier nei, det vil jeg. Det gir feil bilde av kulturen vår. Nei, jeg synes vi må tre og kritisere oss selv uten det, så man kan ikke utvikle seg med store videre. For at vi skal få en samfunn. Jeg tror alle samfunnet i hele verden har gått inn i disse tingene her, men våre forutsetning og omstendigheten kanskje er det fremdeles av denne samfunn. Men jeg er så stolt av en mann som er her, som er her, og viser det her, og tør å gjøre det her, selv om du kanskje har på det noe press, men tør å gå videre med det her. Så det er noe veldig bra å forstå å se på det her, og sette styrkvis på det her. Tusen takk. Veldig godt spørsmål. Vi hadde mål med, men så falt mål ut av historien, fordi det ble en lengre historie. Plutselig ble det menneskelig. Vi mål hadde også en særlig system. Det ble en stor familie. Og jeg var jo kommet ut fra grunnskolen i 2004, og jeg ville lage en film. Og da ville jeg ikke få støtte til å lage en film. Så jeg ville starte med en prosjekt. Og jeg har, når jeg var i alderen til den gruppen, så mistet jeg min far. Så for meg det å lage fars historie var også noe emosjonelt og fint å kunne gjøre det. Du er velkommen, Kawakisha. Hyggelig å se deg igjen etter flere år. Jeg lurer på de filmene som du har laget, vi har sett nå, for eksempel Bauke og Vinterland. Hvorfor for eksempel er det lite tid på dem? Du har ikke fått noen spørsmål å tenke å lage litt lengre enn det, når dine filmer kommer til kino, at folk skal tenke å bruke litt mer tid til å se disse filmene. Har du tenkt på lengden? Ja, lengden. Altså, jeg synes kortfilmen 15 minutter er perfekt lenge, mm-hmm. Så lenge det, fordi det er en kortfilm, og er den lenge, så blir det ikke kortfilm, da blir det en novellefilm. Novellefilm er veldig vanskelig å få på kino, og få på festivaler. Festivaler programmerer ofte en film på 5 minutter, 10 minutter på 5 minutter. Men en gang de blir 20-25, så er det veldig vanskelig for dem å vise det, fordi der skal de vise en bok med mange filmer. Vinterland, jeg skulle ønske at Vinterland var litt lengre. Jeg skulle ønske at Vinterland var 20 minutter lenger. Jeg tror at den hadde tålt det. Men igjen så var vi begrenset. Vi hadde ikke nok midler, vi hadde ikke pengene til å gjøre de scenene som trengte for å gjøre det til en spilke. Når det er sagt, så var det en bra trening for meg. Jeg ville ikke lage min spillefilm, det er din film som jeg med det. Jeg ville lage bra. Og derfor ble det som vi ble. Her har vi det. Ja. Så fantastiskt.
det var naturligt att lage en telefonkiosk, men vi var lite usikre om vi skulle placera i Knapphuset. Men jag tror att den passar bra för tematiken är lite humor. Man ska se lite mer skrovligt på livsvisa människorna. Så därför blir det så. Men helt klart att den kunde ha varit bra för att det fanns det.